Omvänd statistik. Kapitel 6, sentralgrensetheoreme. Også kalt sentralgrensesetninga, og som har bokstavelig talt en veldig sentral plass både i kurset her og i statistikk generelt. Det har også fått et eget kapittel, så la oss gå i gang. Sentralgrensesetninga, det har to versjoner. Versjon 1 og versjon 2. Versjon 1 det dreier seg om gjennomsnittet når vi ser på stokastiske variabler som representerer gjennomsnitt. Det betyr at vi tar da en sum av stokastiske variabler, n stykker, og deler da på n antall stokastiske variabler som vi har summert. Versjon 2 er egentlig veldig likt, og da tar vi bare den summen der. Og da summerer vi bare stokastiske variabler sånn som dette her, uten å dele på n. Man også legger merke til at siden den 1 over n-en er bare en proporsjonalitetskonstant, så ser vi at disse her er, så det er bare en proporsjonalitetskonstant sånn som dette her, så ser vi at dette her er egentlig to sider av samme sak. Det er to likeverdige versjoner av sentralgrenseteoremet, men av og til så er det hensiktsmessig å bruke denne, og av og til så er det hensiktsmessig å bruke denne versjonen av egentlig ett og samme teorem. Det er jo samme setning. Før vi starter så må vi definere noe vi kaller IID, altså uavhengig, identisk, fordelte variabler. I står for independent på engelsk, independent, identicals, og det er jo samme I-en som det er på norsk da, distributions, fordelinger, som er distribution på engelsk. Det er et sett av variabler, x1, x2 og helt opp til xn, som er da uavhengig og identisk fordelte dersom alle x-ene har samme, altså identisk sannsynlighetsfordeling, altså en stokastisk variabel utstyrt med to element. Det ene er en verdi, og det andre er en vekt. Vekta er da tilhørende sannsynlighetsfordelinga som nå en stokastisk variabel er utstyrt med, og i dette tilfellet her med IID, så er altså disse x-ene her, statistiske variablene, utstyrt med samme vekt, utstyrt med samme sannsynlighetsfordeling. Da er altså stokastiske variablene, de er uavhengige av hverandre, så utfallet i det ene påvirker ikke utfallet av den andre stokastiske variablene. Og den forutsetningen her, eller det vi kaller IID, da, det er, har vi definert i en egen definisjon og summert opp disse to forutsetningene her, for de er så grunnleggende og de er så viktige, både i forbindelse med sentralgrensesetninga og i andre sammenhenger, at vi har spandert på oss en egen definisjon av den her. Så altså IID, det betyr at de har samme vekt, og at de er uavhengige av hverandre, de stokastiske variablene det dreier seg om. Så kommer sentralgrensesetninga, eller Central Limit Teorem, som det også heter, så vi bruker ofte CLT som forkortelse, og nå ser vi først på versjon 1. La x1, x2, x3 helt opp til xn være IID, altså Independent Identical Distributions. Det betyr at alle har samme forventningsverdi, la oss kalle det my. Det betyr at alle har stokastiske variabler har samme varians. La oss kalle det sigma i andre. Så my og sigma er parametre. Det er parametre, og vi antar at forventningen er my, altså en verdi da, som er abstrakt, da. Vi har en bokstav for det, en gresk sådan. Og at variansen er også da samme som standardavviket i andre, og da er det bare sigma i andre, der sigma er da en parameter, altså en verdi. Og vi har da nils antall stokastiske variabler. Da er gjennomsnittet en ny stokastisk variabel som vi kan definere da, som er bare gjennomsnittet av de n stokastiske variablene vi dreier seg om. Og så når vi summerer bare mange nok n her nå, så vet vi at den gjennomsnittet x bar stokastiske variabelen, den blir da normalfordelt. Og ikke nok med det, den blir i det tilfellet normalfordelt med den samme myen, det er noe med samme forventningsverdi, men at da tilhørende standardavvik skalerer da som sigma delt på kvadratrot av n. Og vi skal straks vise hvorfor det blir akkurat sånn, og akkurat sånn som dette her, med standardavvik og forventning. Det skal vi vise detaljert ganske snart. Men før det, dette er altså versjon 1.
Og det her er versjon 2. Og da ser vi at det eneste forskjellen her er det at her tar vi bare en ren sum, som også er en situasjon vi veldig ofte kommer i, uten å dele på n. Så det er bare en proporsjonalitetskonstant, som sagt. Men legg merke til følgende ting. Det er litt forskjellig, for her det er n ganger my, mens der er det bare my alene. Og der er det, deler vi på kvadratrot av n, og her ganger vi med kvadratrot av n. Og det skal vi også vise nedenfor, men før vi gjør det, la meg vise dere en litt sånn enkel regnemessig huskeregel. For det er egentlig ikke helt strikt matematikk, men likevel så følger det reglene. Og selv om dette ikke er da en likhet, så la oss behandle det som om det var en likhet. Så hvis vi tar den der, og så ganger vi med Nils på venstre sida, da vet vi at den strykes mot den. Men hvis vi gjør det på venstre sida, må vi også gjøre det på høyre. Så hvis vi da ganger med lille Nils der, og så på en måte ganger de inn, sånn som dette, da blir det my ganger n, så blir denne. Og så, når vi da ganger inn den n der nå, da får vi sigma ganger n, det er på kvadratrot av n, og det er det samme som sigma ganger kvadratrot av n, eller om du vil, vi kan snu det da, kvadratrot av n ganger sigma. Og det er derfor vi får den der. Så som en huskeregel, så tar vi altså bare gange med lille Nils på venstre, og gange med lille Nils på høyre, og på en måte ganga inn som om det var pilmetoden, sånn som dette der, da får vi dette. Og det er en god huskeregel, og så skal vi vise dere detaljene etterpå. Så som sagt, versjon 1 dreier seg om gjennomsnitt, mens versjon 2 dreier seg om sum. En ren sum, uten å dele på n. Så en ting her nå. Her skal vi da skrive hva sentralgrenseteoremet betyr, og så skal vi si det med ord. Sentralgrensesetninga er et sentralt teorem eller læresetning innen matematisk statistikk og sannsynlighetsteori, som sier at summen, og dette er en summeversjon da, av uavhengige identiske stokastiske variabler, altså IID, det tilnærmer seg en normalfordeling i det lange løp. Og hva mener vi med i det lange løp? Jo, hvis vi da bare summerer mange nok variabler, stokastiske variabler, så blir den mer og mer normalfordelt. Det skal vi da visualisere ganske snart. Så en liten kommentar. Teoremet sier at dersom vi repeterer et eksperiment n uavhengige ganger, og under like forutsetninger, så vil summen av eksperimentene være normalfordelt i det lange løp. Det er det sentralteoremet sier. Det er så viktig at la oss lese den setningen her en gang til, for det er så viktig å forstå. Sentralgrenseteoremet sier at når vi repeterer et eksperiment Nils uavhengige ganger, og under like forutsetninger, så vil summen av eksperimenter være normalfordelt i det lange løp, bare vi velger mange nok eksperiment. Så n her er da antall eksperiment, eller om du vil, eller antall stokastiske variabler. Antall forsøk, kan du kanskje si. Eller forsøk eller eksperiment, som er da lik, i dette tilfellet, antall variabler. Antall stokk var. Så det hashtag-tegnet der, da er da antall. For å få en god tilnærming til fordelingen til summen x, bør antall forsøk n være større enn ca. 30. Altså, det er en tommelfingerregel, dette her. Tommelfingerregel. Og det er ikke noe sånn absolutt tall dette her nå, og det kommer litt an på situasjonen, men som regel så hvis vi har n uavhengige, 30 uavhengige stokastiske variabler, eller gjør 30 uavhengige forsøk under like forutsetninger, så får vi som regel med en veldig god tilnærmelse for en normalfordeling. Så vi skal i hvert fall ha det som utgangspunkt, selv om dette kan diskuteres i forskjellige sammenhenger, så er dette her en OK tommelfingerregel. Legg også merke til at forventninga til x bar her nå er n ganger my. Nei,
forventninga til x er n ganger mi. Og det ser vi her nå, fordi at forventninga til x-en som vi ser på, den er jo n ganger mi. Og standardavviket, det er kvadratrota av n ganger sigma, som står der. Og nå skal vi se litt på det, men før vi gjør det, så husker vi at den formelen her, den er helt generell. Og det vi ser her nå da, det er at variansen i det tilfellet her, det var bare satt inn i kvadratrota, det er da n ganger sigma i andre. La oss se litt på detaljer. Vi nå skal ta forventninger av den x-en her, det er det første vi skal gjøre. Men det er det samme som å ta forventninger og sette inn for x-en her, forventninger av den summen der. Men da vet vi fra regnereglene for forventning at vi kan ta forventninger av den der, pluss forventninger av den der, pluss forventninger av den der, altså en der skal virke på, den ene der skal virke på x1, den ene der skal virke på x2, og den ene der skal virke på xn. Og da ser jeg at disse her skal jo være like, det var jo det vi mente med IID. At det er forsøk under like forutsetninger, men det mener vi at forventningen er den samme, og variansen er den samme, fordi at sannsynlighetsfordelingen er den samme til de stokastiske variablene. Det betyr at hvis vi kaller den der for my, og så er den der også my, og så er forsøk nummer n, la oss si at vi har 30 forsøk da, sånn som vi nevnte tidligere, my, så ser vi at vi har 30 sånne myer, altså Nils da, ganger my, fordi at vi har generelt Nils sånne myer, og da blir det n ganger my. Og det er forklaringen på at vi har n ganger my her, når vi har en sum av stokastiske variabler. Hva så med variansen? Jo, da tar vi variansen av x av den karen der, sånn som i stad. Og da ser vi at det er det samme som å ta variansen av den summen der. Så vi tar da variansen av denne summen der nå. Og da gjør vi akkurat som før. Vi tar variansen på x1 og variansen på x2 og variansen på xn. Og så kommer en viktig ting. IID. Det betyr... det her var uavhengig, altså independent, som er uavhengig. Og siden de er uavhengige, og det er et viktig krav nå, så vet vi at da blir det variansen av en sum, er bare summen av variansen. Det er en del av de regnereglene vi lærte i kapittel 3. Derfor så sier vi at vi kan ta variansen av den der alene, variansen av den der alene, og variansen av den der alene, uten at det blir noe sånn korrelasjonsledd. Husk på denne skøyteløper-argumentet som vi hadde i en tidligere video. Altså, hvis stokastiske variabler er uavhengige, så da får, og vi bruker da variansen av en sum, så får vi ikke den korrelasjonsleddet, det der mixleddet, kryssleddet, i det tilfellet her, og vi får bare variansen av hver enkelt av de stokastiske variablene. Så... den siste likheten er på grunn av antakelsen om uavhengighet, det er altså overgangen derifra til dit som gjør det. Og da ser vi at hvis den der da har sigma i andre, den der har samme sigma i andre, for det er like forsøk med like forutsetninger, og forsøk nummer n har også sigma i andre til variansen, så har vi n ganger variansen da, eller n ganger sigma i andre om du vil. Men da vet vi at variansen, til x er da, som sagt, m ganger sigma i andre. Hva er da tilhørende standardavvik? Jo, da skriver vi at det tilhørende standardavviket for x, det er da kvadratrota, og det er den generelle formelen, av x. Og det er da kvadratrota, og da setter vi inn variansen da, som er n sigma i andre. Og når vi regner ut det, så får vi da kvadratrota av n ganger sigma. Så jeg håper dere er enige i den overgangen derifra til dit. Det er det vi lærte om i matematikken. Og derfor så ser vi at den blir kvadratrot av n ganger sigma her nå. Så dette her, folkens, er forklaringen til dette og dette der. Det har vi gjort her på 2-3 linjer. La oss nå ta et eksempel på sentralgrenseteoremet for terninger.
Vi har altså et eksperiment, og vi kaster n balanserte terninger og leser av gjennomsnittet av antall øyne. Så nå går vi på den andre versjonen og ser på gjennomsnitt, og vi har n antall forsøk. Så det er det som er n vår her. Så utfallsrommet blir da gjennomsnittet, som der vi har n forsøk, og der x-in er antall øyne. Så x-in kan være 1-6, det er altså for n gitt terning. Og som dette her, så kan utfallet til n gitt terning være 1-6. Men det vi ser på er at vi kaster da for eksempel da 30 terninger, og vi tar snittet av antall øyne. Så vi ønsker å finne gjennomsnittet av antall øyne når vi gjør n for eksempel 30 antall forsøk og kaster 30 terninger. Hva er snittet av antall øyne? Så det utfallsrommet her er litt komplisert, men det er det vi gjør, sentralgrenseteoremet med terninger, og vi har n antall terninger generelt. La oss nå definere en stokastisk variabel som er gjennomsnittet av antall øyne. Så da gjør vi det, for husk på det at stokastiske variabler er store bokstaver. Så her er x bar, det er da summen. Og det her er bare en kompakt måte å skrive x1 pluss x2 pluss ... opp til xn delt på n, sånn som dette her. Så det her er en kompakt måte, kompakt skrivemåte, der vi bruker sum, og der vi har skrevet det ut på den formen her. Så for å slippe å skrive så mye, så bruker vi da summen, og det har vi også brukt her. Så der x-i-en er uniformt fordelt over utfallsrommene en sjettedel. For husk, hvis vi ser på hver enkelt, da, for eksempel å få forsøk nummer i, hvis det skal bli en ener, sannsynligheten for det, er det samme som at sannsynligheten for at forsøk nummer i er en toer, og så videre, og det er da lik i en sjettedel. Så det betyr at den er en sjettedel for alle, og det er grunnen til at når vi ser på hver enkelt terning, ser akkurat på den terningen der, eller en gitt terning, eller akkurat den terningen der, så vet vi det at det er sannsynligheten for å få et hvilken som helst antall øyne, for eksempel en femmer, det er da en sjettedel. Så for det lik den balanserte terning, så er det en sjettedel for utfallet når vi ser på en gitt terning. Så forklar hvorfor sentralgrenseteoremet er gyldig for det eksperimentet vi ser på når vi, ja, vi har en terning som vi ser på terning, men vi har da n terninger totalt, og vi tar snittet av n terninger, så vi har altså n forsøk. Løsning. Vi må sjekke at betingelsene i sentralgrenseteoremet er oppfylt. Terningen kastes én etter én, uten en påvirkning av noen andre. Med andre ord, sjekk, uavhengighet er OK. OK. Identiske stokastiske variabler. Siden alle terningene er like og balansert, så har de samme forventning og samme varians. Altså alle terningene er jo like. Med andre ord, da har de denne forventningen. Hvis vi ser da på terning nummer, hvis du har 30 terninger, da, la oss si at vi ser på terning nummer 17. Nummer 17, så det er den i-en der nå. Ja, men selv om vi ser på terning nummer 17, så må vi fortsatt for den terning nummer 17, la oss si at det her er terning nummer 17, så er det fortsatt sånn at vi må summere verdi ganger vekt over de seks mulige utfallene som er i terningen fra 1 til 6. Og det er jo verdi ganger vekt, og den vekten her er en sjettedel, og den er da en felles faktor, for det er uniform, så vi har satt den som en felles faktor utenfor, sånn som dette. Så er det verdi ganger vekt, sånn som dette her, og det er jo det den formelen her sier. Og da blir det 3,5 som er svaret på det her med at dette er forventninger. Så gjør vi tilsvarende for varians, det er jo da avvik i andre ganger vekt. Men da ser vi at vi må bruke den 3,5-en inn der, og regne ut da alle verdiene her, som er fra 1 til 6. Med andre ord, det blir 1 minus 3,5 i andre, gange vekta, men jeg satt det igjen da ut som en felles faktor, fordi at vekta er en sjettedel, uansett, på en gitt terning. Så er det, da har vi tatt nummer 1, så tar vi nummer 2. 2 der nå, minus gjennomsnittet i andre, gange vekta. Så er det 3
gange minus 3,5, er det som i gjennomsnittet, i andre, og så gange vekta. Og når vi regner ut dette her, så får vi 2,9. Med andre ord, vi har altså identiske variabler, siden terningene er like, med samme forventning og samme varians. Av den grunn så er dette forklaringen på hvorfor sentralteoremet er gyldig, fordi at betingelsene er oppfylt. Betingelse 1, uavhengighet. Betingelse 2, identiske variabler. Eller slått sammen, så sier vi det her at det er IID. Så IID er OK her, og betingelsene for sentralgrensen er oppfylt. Da er det bare tut og kjør. Hvordan er fordelingen til gjennomsnittet x bar for tilfellet når vi bare har én terning, og når vi har to terninger? Altså, vi tar bare én terning og gjør ett forsøk, og her har vi to terninger og gjør altså to forsøk. Løsning. La oss først se på når vi har bare én terning. Og da vet vi at vi tar gjennomsnittet av én terning, det er jo bare resultatet selv, og da vet vi at det er uniform fordeling. Fordi sannsynligheten for at vi får, når vi har én terning, at vi får da ett øye i terningen, er det samme som sannsynligheten for to øye på terningen, er det samme som sannsynligheten for tre øye på terningen, og det er da en sjettedel, eller 0,16 cirka. Så det betyr at å få en ener er da cirka 0,16, og få en to antall øyne er det samme tallet, en sjettedel, 0,16 cirka, å få en treer er også en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel. Og det er dette som er altså et uniform. Det er samme sannsynlighet for alle seks utfallet når vi tar bare gjennomsnittet av antall øyne. Men når vi har bare én terning, så er det jo antall øyne selv. Det var når vi har én. Men når vi nå tar gjennomsnittet over to, da blir det en dramatisk endring. Bare fra én til to. Følg med. Når vi har to terninger, og vi har antall øyne, og vi tar gjennomsnitt over de to terningene, da ser du at sannsynlighetsfordelingen blir dramatisk annerledes fra å være uniform her nå, med å bare være en strek her, uniform. Så ser du at allerede her så begynner vi å nærme oss noe som ligner på en normalfordeling. Allerede fra 1 til 2, fra å gå fra en terning til å snitte over en terning, og så er bare terningen selv, til å snitte over to, ta gjennomsnittet over to terninger og gjøre to forsøk, gir deg en dramatisk endring i den tilhørende sannsynlighetsfordelingen for gjennomsnittet over de to. Fordi, la oss se her, sannsynligheten for å få for eksempel da at x i en 2, det er som vi har lært om tidligere, for nå kan vi bruke urnemodellen, for det at det er like store terninger, like store kuler, og de er uavhengige, det er antall gunstige på antall mulige. Men her greier vi det da, i det første tilfellet, og setter jeg en strek her, slik at vi ser på det øverste først. Antall gunstige på antall mulige, og hvor mange muligheter har vi her i den uniformen å få for eksempel en toer? Jo, det er bare én mulighet for å få det, og hvor mange muligheter har vi totalt? Jo, vi har seks. Altså, det er en sjettedel som er da 0,16. Og det tilsvarende kan vi ha for en femmer. Men, la oss prøve nå å se på sannsynligheten for å få for at gjennomsnittet her skal være like en toer. Jo, det er fortsatt i dette tilfellet antall gunstige på antall mulige. Og la oss se da, her er gjennomsnittet en toer. For det er 3 pluss 1, gjennomsnittet av 3 pluss 1, halve da blir det, er 2, og 2 pluss 2 halve, og 1 pluss 3 halve. Så vi får her da, ser vi hvor mange muligheter. Jo, vi har 3 muligheter her nå. Vi har da mulighet nummer 1, 2 og 3. Så det er 3 muligheter. Av hvor mange muligheter har vi her totalt? Jo, det er da faktisk 6 i andre, som er tredel på 36. Så det betyr at den høyden her da, om du vil, der nå, det er det samme som 3 delt på 36. Så da har vi funnet ut sannsynligheten for å få en toer her nå. Det er da helt annet, det er ikke uniformt. Og hvis vi da regner ut for eksempel å få en treer, skal vi gjøre det til slutt? Jo, hvis vi skal få at snittet blir tre øyne, hvor mange måter kan vi få det på? Jo, at snittet blir tre øyne. Jo, det er vi kan bruke urnemodellen, for det er at vi har IID.
Og vi har da antall gunstige på antall mulige. Og hvor mange muligheter har vi her på den treeren her nå? Jo, da har vi altså 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige muligheter. Så vi har 5, 6 i andre, altså så 5 36-deler. Så du ser at den er litt større, den her, enn den andre vi hadde, som var bare 3 36-deler, så er den her 5 36-deler. Og der ser du at når vi regner ut alle kombinasjonene her, så får vi noe som begynner å ligne på noe sånt, som vi ser begynner å nærme seg normalfordeling. Så hva er lærdommen her? Det var veldig mye detaljer. Men det viktigste takeawayen dere skal ta med nå, er at det å gå fra 1 til 2 og ta gjennomsnittet da, da ser vi at vi begynner å nærme oss, selv om vi i utgangspunktet hadde et uniformt sannsynlighetsfordeling, og hver enkelt terning er uniform, så ser vi at vi begynner å nærme oss en normalfordeling, uansett om de her var en sjettedel i, alle terningene er jo en sjettedel sannsynlighet, men når vi tar gjennomsnittet og tar mange forsøk, og to, allerede ved to, så ser du dramatiske endringer, da begynner vi å nærme oss en normalfordeling, sånn som dette her, og det er det sentralgrenseteoremet sier, at når vi bare legger sammen stokastiske variabler som har samme fordeling, for eksempel uniformfordeling, altså, og det har samme forventning og samme variant, så vil gjennomsnittet, eller summen av det, bli normalfordelt. Da må vi bare oppsummere det jeg sa. Figuren viser hvordan fordelingen for gjennomsnittet x bar tilnærmer det seg fra å være en uniform fordeling for n lik 1, det vil si bare ett kast, mens bare etter n lik 2 kast ser vi at den nærmer seg raskt en normalfordeling. To kast så ser vi at den raskt begynner å nærme seg en normalfordeling, selv om den i utgangspunktet bare var uniform med ett kast. Det er den store takeawayen her, og det er det sentralgrenseteoremet sier. At summen av stokastiske variabler, uavhengige sådanne, samme fordeling, samme varians, samme forventning, gir en normal fordeling, bare vi tar mange nok forsøk. Hvordan er fordelingen? Hvis vi tar da ett forsøk, to forsøk, åtte forsøk og 16 forsøk. Jo, ett forsøk, det har vi allerede sagt, det er da en sjettedel, som er altså 0,16 cirka. Og det er da for alle sammen, så den er uniform. Så gjør vi to forsøk, og så tar vi sannsynlighetsfordelingen for gjennomsnittet der. Da ser vi at allerede da så begynner vi å nærme oss noe som begynner å ligne på noe annet, i hvert fall stor forskjell derifra til dit. Hva så om vi tar i neste omgang 8? Jo, da ser vi at det blir enda mer. Da ser vi at sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet, for det gjennomsnittet vi da snakket om, blir enda mer normalfordelt og blir enda bedre. Oi, hva så om vi da tar 16? Jo, med 16 forsøk så ser vi at vi blir enda mer nærmere en normalfordeling. Så vi ser vi har endelig 1, 2, 8, og til slutt i dette eksempelet 16, så ser du hvor raskt vi da begynner å nærme oss en normalfordeling, selv om vi i utgangspunktet var uniform, en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel av snittet, når snittet var bare over 1 da, gjennom bare terningkast selv. Men bare etter snittet over 2 terninger, så går det raskt altså mot en normalfordeling. Kommentar. Forventningen til gjennomsnittet av antall øyne er av x-bar, er den samme som forventningen for antall øyne når vi kun har en terning. La meg vise. Her er gjennomsnittet av x-bar. Jo, men da x-bar er jo det samme som å summere antall øyne og dele på for alle forsøkene, og så dele på antall forsøk. Men da vet vi fra regnereglene at det her er bare en konstant som vi kan sette utenfor, altså 1 virker bare på en stokastisk variabel under nå. Så det er det som har skjedd her, at 1 kommer dit. Men så var det en del av forutsetningene for med IID, at de har samme forventning, så alle forsøker har det samme forsøk, og alle N-forsøker, de er da like mye. Så da ser vi at det blir N, når vi summerer den her,
så blir da den samme som n ganger mye, for vi har n slike forsøk. Og da ser vi at en n der og en n der strykes, slik at det eneste vi står igjen med er bare e av x, xi for ett forsøk. Og forventningen til ett forsøk, det skal vi snart regne ut, men det her betyr er at e av forventningen, for her er den bar, forventningen til gjennomsnittet er det samme som forventningen til n gitt terning. Så da har vi det. Så da må vi finne denne, må finne denne her. Jeg skal skrive det i rødt, så vi der, må finne. Skal vi bare gjøre det? Hva er gjennomsnittet av antall øyne når vi ser på én terning? Jo, da bruker vi da at definisjonen på forventning er jo verdi ganger vekt. For nå ser vi på én terning. For eksempel da terning nummer 17, for eksempel. Så da ser vi at terning nummer 17, jo, men terning nummer 17 den har jo også antall øyne 1-6. Og derfor så blir det verdi 1 ganger vekt. Som en felles faktor da, så vi satt den utenfor, en sjettedel. Verdi ganger vekt, verdi ganger vekt, verdi ganger vekt, verdi ganger vekt og verdi ganger vekt. Setter vi inn det her, så får vi da 3,5. Så vi kan se at den der er da 3,5. Og både gjennomsnittet og forventninger til en gitt terning er da 3,5 øyne. Det er gjennomsnittet. Forventninger av gjennomsnittet. Og det ser vi fra figuren, fordi at der er da e av x i her, er da 3,5. Her ser vi det i den blå, så ser vi at der er også, jeg skriver bare mye nå, er lik 3,5. Det er også gjennomsnittet, det er det samme ser vi. Så ser vi på den røde, ja, men hvis vi ser godt at det ser også det samme her, myen er lik 3,5. Og så ser vi på den oransje, der vi hadde 16 forskjellige. Når vi tar gjennomsnittet over 16, så ser vi at gjennomsnittet er da my lik 3,5 her. Så helt uavhengig når vi tar gjennomsnittet, så ser vi at da er det fortsatt sånn at tyngdepunktet er det samme. Fordi at det er den samme her nå på hver enkelt. Så den her er 3,5. 3,5 her nå, og forventningen til gjennomsnittet er det samme forventningen til en enkelt terning, som er da 3,5. Og det ser vi på figuren her. At den blir på en måte står på samme sted, men den blir på en måte smalere og smalere. Og det er det vi ser da, altså her er en så brei, her er en litt smalere, og her til slutt så er en enda smalere. Så det er tydeligvis at sånn at når vi øker antall forsøk og tar gjennomsnittet, så blir fordelingen smalere og smalere. Og det er nettopp det som er et faktum. At når vi øker antall forsøk, så blir det smalere og smalere. Usikkerheten blir mindre og mindre. For jo mer flere forsøk vi gjør og tar gjennomsnittet, mindre usikkerhet og mindre variasjon blir det på gjennomsnittet. La oss se litt nærmere på akkurat det. Fordelingen til gjennomsnittet, altså vekta til gjennomsnittet, blir smalere og smalere jo større antall forsøk, eller jo flere antall forsøk vi gjør. Det vil si variansen til gjennomsnittet til terningkastet var x bar, blir mindre enn variansen til når vi har bare en enkelt terning. Så la oss regne ut variansen til gjennomsnittet. Jo, men gjennomsnittet er jo som sagt dette her. Det er jo bare vi summerer antall øyne og deler på antall forsøk vi gjør. For n er det antall forsøk. Jo, men da vet vi at vi kan sette den der utenfor. Og hvor kom den i andre fra? Jo, for variansen er jo avviket i andre. Og da hadde vi sånne regneregler. Nemlig, fra kapittel 3 så hadde vi regneregler at hvis vi har variansen til en a ganger x, så blir det a i andre der nå. Og det er fordi at vi har altså avviket i andre, som er definisjonen på varians. Det er grunnen til den i andre regelen der. Slik at ved å sette den utenfor, da må vi kvadrere den der i andre. Og en i andre er jo det samme som en, derfor så dropper vi den. Men da må vi fortsatt summere over variansen her. Og da ser vi at vi har den der nå, og så har vi da variansen til x1 pluss variansen til x2 pluss, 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 og variansen til xn.
Så det her er igjen da bare en kompakt måte, jeg skal skrive det i rødt. Det her er bare en kompakt måte å skrive det her ut på, men det er enklere å skrive ut sånn som dette, for da skjønner vi mer hva det er. Men nå skulle jo vi ha i det, vi skal jo ha like eksperiment, så alle n-eksperimenter skal være like. Så det betyr at hvis den karen, hvis variansen her er da sigma i andre, så er også variansen til forsøk nummer 2 sigma i andre, så er også variansen til forsøk nummer Nils sigma i andre. Fordi at i det betyr at de har samme fordeling, og dermed også samme forventning og samme varians. Så det betyr at vi har Nils antall sånne sigma i andre. Så det betyr at vi har da først og fremst den n i andre som vi hadde der nå, den er grei. Og i tillegg så har vi da at den karen der er da n ganger variansen til en av n. Og da ser vi at den n der og den ene av den n der bare stryker hverandre, så det er fortsatt en Nils i kjelleren, i telleren altså, som overlever. Så det er grunnen til at vi har en Nils her, så variansen til snittet er da n-avhengig. Så her er det ikke alle n-ene som kansellerer, det er en n som overlever. Og da regnet vi på det tidligere, vi kan regne ut det her, at variansen til n enkeltterning er 2,9. Det kan vi regne ut. Og men da er viktig her at vi har en n-avhengighet. Med andre ord, jo større n blir, jo mindre blir variansen, og det er akkurat det vi så, at da blir den smalere. Så hvis vi regner ut av standardavviket, tilhørende standardavviket, så skal jeg regne ut det her. Da har vi at standardavviket til x-bar, det er da kvadratrota av variansen til x-bar, og det er da kvadratrota, og så tar jeg og setter inn det her, inn dit. Og da får 2,9, 1, 6, 7 delt på n. Og når jeg regner ut det, når jeg regner ut dette her, da får jeg at kvadratrota av det tallet der blir 1,7. Og da får vi kvadratrota av n her nå, fordi vi tar en kvadratrot. Derfor skalerer det standardavviket som kvadratrota av n. Grunnen til at jeg nå bruker standardavviket, er det at de har en enklere tolkning når vi nå i neste slide skal vise dere hvordan det her er i grafen. Så den her er sigma er lik lettere å tolke på grafen. For den her variansen er vanskeligere å tolke, og derfor så vil vi bruke standardavvik i stedet for. La oss nå visualisere dette her. Vi starter med n lik 1, og da setter vi altså n lik 1 der i kvadratrot av 1, og det er jo 1, så det blir 1,7. Så når vi da ser snittet her nå, som er da my lik 3,5, som er snittet, så det er 1,7, det er da en avstand der, sånn cirka, og da ser vi at den avstanden der sier hvor mye usikkerhet det er forbundet med de målingene vi gjør, og hvor mye usikkerhet det er forbundet med forsøkene. Men det er enklere om vi da ser på n lik 2, for da ser vi at vi setter inn n lik 2 der nå med kvadratrota, altså vi setter inn n lik 2 her, og da får vi 1,2. Og det er fortsatt sånn at my er lik 3,5 er gjennomsnittet, for det endres ikke, det sa vi jo, men da er altså den der er sigma, så dette er målet på sigma, og som er et mål på hvor brei kurva er. Så et mål på hvor brei kurva er, det er det sigma sier, og det er da et mål på hvor mye usikkerhet det er i forbindelse med de eksperimentene som vi har. Om vi nå tar n lik 8, og så setter vi da 8 forsøk her nå, inn der, så får vi 8 der, og får da ca. 0,6. Så igjen da, så ser du at tyngdepunktet my er lik 3,5, så det endres ikke uansett hvor mange forsøk vi tar når vi tar gjennomsnittet. Men da er den her bredden der, som vi kaller sigma, den er da ca. 0,6. Og den er enda smalere enn den var i stad. For i stad så var den da 1,2, og så har den redusert seg til 0,6. Og så fra 1,7 til 1,2, og fra 1,2 til 0,6, ser du, så den blir smalere og smalere. Og la oss da se på den siste.
Da er det fortsatt sånn at vi har my lik 3,5 her, og vi har nå 16 forsøk, så vi setter kvadratrot av 16 inn her, 16 inn her, og får ca. 0,42, så den er enda mindre. Så den der da, så ser du bare så vidt de får det inn på grafen, der nå. Så det dette betyr, hovedpoenget er med dette her, er da at jo flere forsøk vi har, og når vi da tar gjennomsnittet, så blir usikkerheten mindre. Det blir mindre og mindre usikkerhet. Det betyr at også bredden på denne fordelingen til gjennomsnittet blir da mindre og mindre. Og det betyr i praksis at det blir mindre og mindre usikkerhet om forventningsverdien når vi tar at antall terninger eller antall forsøk øker mer og mer. Så kan vi da regne ut en helt konkret, for det var veldig teoretisk. La oss anta at vi har 36 terninger. Hva er sannsynligheten for at gjennomsnittet av antall øyne er større enn 4? Siden vi har 36, så er det en god tilnærmelse å si at x-bar er normalfordelt ifølge sentralgrenseteorem. Og husk tommelfingerregelen vår, at hvis vi har 30 forsøk, så er vi jo som regel godt innenfor, og det er vi også her. Dermed. Vi har da at gjennomsnittet, da tar vi CLT her, som nå er skrevet opp CLT, det betyr at gjennomsnittet er da normalfordelt med samme fordeling, samme forventningsverdi, men standardavvik som skalerer på den måten der. Altså 1 over kvadratrot av den. Og her har vi n lik 36 forsøk. Dermed så ser vi at gjennomsnittet er det samme, sånn som før, så den er grei. Mens vi i standardavviket, så setter vi da innenfor 36 der, og da får vi at det her er 0,28. Det er 0,28, og så ser vi da, da har vi det vi trenger. Vi har my, og vi har standardavviket, sigma, 0,28. Det setter vi da inn i GeoGebra. Og da ser vi at vi setter inn parameteren 3,5 der. For sigma så setter vi inn 0,2846. Vi tar det med 4 desimalers nøyaktighet. Og så velger vi denne alternativet. Altså x er større enn eller lik. Man sier at dette er normalfordeling, som det er større enn eller lik, eller ekte større enn. Det spiller ingen rolle. Jamfør den videoen som vi har hatt tidligere. Så at x er da større enn 4 blir da 0,039. Så, da vet vi utover GeoGebra at sannsynligheten for at vi får at gjennomsnittet av antall øyne er større enn 4, når vi har 36 terninger og snittet over 36 terninger, og at snittet blir større enn 4 øyne, det er da bare 3,95%. Det er altså bare den lille her, som er da ca. 3,95%, det er den vi da har regnet ut her nå, det lille arealet her nå. Og da ser du visualiseringen også i GeoGebra er veldig bra. Så konklusjon. Det er altså tilnærmet 3,95% sannsynlighetssjanse for at snittet av 36 terninger gir større mer enn 4 øyne. Og da er spørsmålet, hvordan skulle vi ha regnet ut dette uten sentralgrenseteoriet? Det har vært veldig vanskelig og veldig mye arbeid. Og det da, sentralgrenseteoriet her er veldig kraftfullt. Så det var poenget med å regne ut det eksempelet her nå, og bruke GeoGebra da, er at siden vi kan bruke det faktum at x-bar er da normalfordelt, at x-gjennomsnittet er normalfordelt, sånn som vi sa tidligere, det er da helt avgjørende for å kunne løse det spesifikke eksempelet her, for det tilfellet her nå, og hvis vi ikke har hatt sentralgrenseteoriet, så har dette her blitt en enorm jobb, og blitt mye, mye vanskeligere. Og her gjorde vi det på, ja, hva skal jeg si, 5 minutter, mens ellers har det blitt en kjempejobb. Så dette her er en av fordelene med sentralgrenseteoriet, at det har blitt skulle vi bytte kombinatorikk her nå, så har det blitt enormt mye jobb med å snitte over alle de 36 forskjellige. Så her er sentralgrenseteoriet til stor hjelp. Så la oss oppsummere sentralgrenseteoriet. Det er versjon 1 og versjon 2. Versjon 1 er at gjennomsnittet av n antall forsøk i den grensen når vi tar mange forsøk, så blir bare det med i det. Det må ligge i bunn.
altså identisk uavhengige fordelinger, så blir det normalfordelt bare hvis du summerer mange nok. Vi kan også bare ha det som en ren sum uten å dele på n, og da ser vi at det er litt forskjell på det som står i argumentet her nå, og vi husker huskeregelen vår at hvis vi da tar og ganger den der med n, slik at den og den strykes, og så vi ganger med n på venstre, så må vi gange med n på høyre. Og da ser vi at vi kan gange inn den der, hvis vi bare tenker oss at vi kan gjøre det som en huskeregel, selv om det er litt sånn tvilsomt matematisk, så er det en huskeregel. Og når vi gjør det, så ser vi at da blir det my n der, sånn som vi sier, og så kommer den der, blir da kvadratrota kommer opp i stedet for, fordi at vi har da sigma gange n delt på kvadratrota av n, det er det samme som sigma gange kvadratrota av n, sånn som dette. Sigma gange kvadratrota av n, og så kan vi bytte ut og bruke kommutative lov, så det blir kvadratrota av n gange sigma, og da har vi det som står der. Så sentralgrenseteoremet er viktig, en og to versjoner, om vi har et snitt eller en ren sum, det er to sider av samme sak.